Yaxshimsizlar xonimlar, apandalar. God dag, kvinner og menn. Men Qozog'istonlik 8 oy azobliq erlar lagerida kashmishlarni boshdan kechirgan va ko'rgan Umar Bekali. Jeg heter Ömer Bekali og har opplevd med egne øyne det som skjer i disse leirene i 8 måneder. Jeg har vært bosatt i Kazakhstan. 2017-yil tutilishdan bir kun burun holatim mushu biz Expo Astana munosabati bilan Urumchiga yig'in borgan vaqtida qo'lga ilindim yig'in tutgandan keyin. En dag før jeg ble tatt, så deltok jeg på det som kaltes for Expo Astana, altså en stor konferanse. 26 kuni bishimizni qarqa altini kuydirib, ota-onamning uydan qo'lga olgandan keyin noma'lum bir joyga opirilib, butkul organlarimizni intayin inchiklik bilan tafsili tekshirishdan o'tkazdi. Så kom jeg altså til Kina da, for å delta på en sånn handels, hva skal vi kalle det, konferanse. Ja, og så skulle jeg på en liten besøk til foreldrene mine, som da, jeg er jo fra Kina opprinnelig, og ble der, fikk en svart hette over hodet, og ble tatt med til et sted der jeg gjennomgikk en veldig nøye kroppslig fysisk undersøkelse. Bütün tekshirish jarayoni 2-3 soat atrofida yurgizildi. Men kiyimlarimni silib, shu bo'raklarimni tashlagan vaqtida tirik so'lib ketadigan o'xshayman deb intayin qattiq qo'rqib ketdim men. Undersøkelsen tok 2-3 timer, og når de holdt på med undersøkelsen av nyrene mine, så begynte jeg virkelig å bli redd for at jeg ikke skulle komme ut levende derfra. Anandan keyin Qarmay shaharlik saqchi dairasining yer ostidagi adam qiynash, azoplash uyga akirilib, eng vahshiy holatda 4 kech-kunduz qiynaqqa uchirdim. Og så ble jeg tatt ned i underetasjen på politistasjonen i byen Karamay, og gjennomgikk 4 dagers forferdelig tortur. Sizlar men depasam ishonmasinglar mumkin, simdan to'qilgan qamchi bilan sim qamcha urib qiynaydi. Sim qamchi bilan birinchi. Dere vil kanskje ikke tro noe av det de gjorde. Første det var da å ta en elektrisk ledning og bli slått med den. Tokkaltek. Og så elektrisk batong, elektriske støt. Rezingekaltek. Gummibatong. Endi saqlar kaltek top o'ynaydigan ishlatgan kaltek. Yog'och kaltek. Og så en vanlig trekølle. Bütün sizning shu go'shtlik a'zolaringizga eng vahshiy usulda adam bedenini og'riqni sezmaydigan holat bo'lib ketguncha qiynaydi. Organlar ziyon zahmatga uchirmagan holatda. Så det de gjorde da, de går løs på alle på en måte kjøttfulle deler av kroppen din, banker deg så du blir totalt livløs omtrent, uten da å slå der dine vitale organer ligger. Amburlar bilan tırnaqlaringizni yurg'anga titrishida amburlarni qisib turib qiynaydi. Så tar de tang på neglene dine og drar ut neglene dine. Tırnaqning ichiga yengni sanjiydi. De stikker nåler inn under neglene dine. Hatta to'risga isib qo'yib, shuna ushqan holatda jinsiy a'zolaringizga noma'lum bir narsani tiqidi. Og så henger de deg opp i taket, og der henger du, og så stikker de en eller annen ting inn i penis. Bular mana shunda qiynab, siz hech qanday bir chetishlik bo'lmagan bir jinoiy qilmishlarni daftarga yozib tayyor qilib olgan, shuningga imzo etishga majburlaydi. Og så har de klargjort en liste lang med såkalte forbrytelser du har gjort, som de tvinger deg til å skrive under på. Men dastlabki yarim soatda qattiq chidayolmadim, lekin insonning badani yarim soatdan keyin tayoqni sezmas bo'lib qoladi ekan. Første halvtimen var helt ubeskrivelig full av smerte, men så skjer det at etter en halvtime så begynner du på en måte å bli litt sånn følelsesløs i kroppen. Mush 4 kunlik qiyin qisqatdan keyin erlar lagerga apirishdan burun yana tafsili bütün organlarni tekshirtib 2 soatdan ortiq andan keyin erlar kampusiga qamab tashladi.
Etter 4 dager med sånn tortur, så ble da alle menn, før de ble sendt til en egen leir for menn, fikk gjennomgått en ny sånn undersøkelse der de gikk gjennom alle dine organer. Mana bizni qamagan lagerning, erlar lagerning içi mana shu. Sånn ser det ut inne i en sånn leir, der menn var. Bizni qamagan vaqtida har birimizni sizlarga men o'zim sizg'ani ko'rsatib bersam, shunda 9 odamni shu karavotga bog'lab tashlaydi putimizda zanjir. Mesela bog'liq holatda 3 oy 10 kun boshdan yetishga majbur bo'lgan. Jeg har tegnet opp for dere. Vi lå 9 stykker inne på cellen. Vi hadde hele tiden føttene lenket til et punkt, og der var vi 3 måneder og 10 dager sånn lenket. Bu lagerning içi 16 kvadratdan 18 kvadratga chekiladi. Det var kanskje 16 til 18 kvadrat denne cellen vi var på. Normalda 12 odam yashashga bo'ladigan bu o'rinda 36 dan 40 odam yashashga majbur bo'lamiz. Normalt så det 12 stykker som kan holdes på denne her, men vi ble etter hvert kanskje et sted mellom 36 og 40 personer inne på denne cellen. Uxlagan vaqtimi biz navbatlashib uxlashga majbur bo'lamiz, chunki yotadigan o'rin yetishmasligi sababidan yerda betonlarda yetishga majbur, va ustida yetishga 3 saatdan almışıp uxlashga majbur bo'ldik biz. På grunn av at vi var så mange, så måtte vi stå i kø og sove. Så vi fikk kanskje 3 timer da oppe en sånn forhøyning, før vi måtte flytte oss og la neste gruppen få legge seg oppå der, og resten sto eller lå da ned på betongen. Bu lager, mana bu naq men yatgan lagerniki surati, mana bu. Her bildet av den leiren jeg var i. Bu Xitoy degandek bir maktab bo'lmasdan atrofi qurolliq qo'diladigan 4 potayli qurolliq kuzatib turadigan, butun atrofi 4 metrlik tom bilan qo'rshalgan, ustida 2 metr elektr sim bilan qo'rshalgan bir o'lim lageri, o'lim kampusi. Denne såkalte skolen vi var på, den hadde 4 vakttårn, 4 meter høye murer, på toppen av det 2 meter høye elektriske gjerder. Bizni bağlab tashlagan zanjirlar mana shundoq 7 kilogram, 8 kilogram atrofida keladigan zanjirda put qo'limizni mana shundoq chetilgan holatda bağlab tashlangan biz. Her et bilde av disse lenkene vi ble lenket i, for de veier i seg selv 7-8 kilo. Så vi altså var blenket både på beina og på armene. Normalda belimizni tuzmi qilolmaymiz, mana shunday bağlaq holatda shunday yurishga majbur. Så du klarer ikke å gå oppreist, så vi gikk jo rundt på denne måten her. Onun içinde atalmış bir kesip ya til ögütüş bulmasın bizni aş koyuş. Det var ikke noe snakk om at vi skulle altså at vi skulle få lære noe fag som de snakket om, eller at vi skulle få språkopplæring i kinesisk. Ingenting. Vi ble holdt der sultne. Her qıtım bir tal mo'min hornini yeyish uchun 2dan 3 kichik qizil naqsha etish. Bare for å få en sånn liten hvetebolle, så måtte alle synge 2-3 kommunistsanger. Ularning ağır chiqmas siyosat nizamlarini yodlash. Og vi måtte hele tiden memorere sånne politiske slagord. O shunday holatda bizni ruhaniy va jismoniy tarafdan qattiq ezib 5 yilgacha shunday azoblanishlar uchratdik uning ichida. 5 yil dedimi? Ig'ir holatda yashashga yunish mumkinchiligi yo'q. Ochliq, zanjirlarda bog'liqlik holatda yashashga majbur bo'ldik uning ichida. Så vi ble altså holdt der da, så du ble jo både fysisk og psykisk helt mishandlet. Vi fikk aldri vaske oss, vi ble gående sultne hele tiden. Sizlar o'ylashingizlar mumkin, uning ichidagilar bir jinoyat bo'lmasa akirmagandi, yo 3 xil kuchga o'zida Xitoy degandek 3 xil kuchga qattiqlik qilganlarmidi, yo terrorchilarmidi deb o'ylashingizlar mumkin. Mana men chet el vatandoshi turibmi, u o'lim kampusida yashashga majbur bo'ldim. Dere tenker kanskje at ja, men dere har vel begått en eller annen forbrytelse for å bli tatt, vel? Nei, men du blir hele tiden anklaget for det ene og det andre. Jeg for eksempel som terror da. Men jeg hadde jo bodd i utlandet, men ble likevel altså puttet i en dødsleir inn i Kina. Erlerden 16 yaşdan
70 yaşga chiqib bo'lgan erlarning hammasi biz hammamiz o'xshash holatda qiyin-qistoqqa uchraymiz, azoblanamiz. Alle menn som var i leiren mellom 16 og 70 år, opplevde den samme mishandlingen, den samme lidelsen. Men birga yashagan insonlar kampning ichida Ataullah advokat, En av de som var i leiren med meg, Ataullah, han var advokat. bir o'qituvchi Tahir muallim, Det var en lærer, Tahir. hatto bir cho'ng tijoratchi va 10-20 million kuch yetadigan Ablajon Avud, Og det var en veldig rik handelsmann, sikkert god for 10-20 millioner, Blajan. hatto Qarmayda hukumat o'rinlarida ishlaydigan cho'ng boshliqlar, Ablimit deydigan. Til og med en stor leder i det offentlige systemet, Ablimit, han var også arrestert. Biz hammamiz kasbiy va bilmiy saviyamiz bor eng ilg'or insonlar, ya'ni jamiyatdagi eng ko'zga ko'ringan boylar, ziyolilar, o'qituvchilar, advokatlar, mushundaq insonlar uning ichida biz majburiy qamalib yashashga majbur bo'ldik uning ichida. Så de som var tatt her, det var folk med høy utdannelse, masse kunnskap, intellektuelle, advokater, folk i forretningslivet. Alle typer mennesker var tatt. Men oxiri ayolimniki Qozog'istonda sirtqi ishlar ministrligi yozgan arzi bilan va mediaga bergan mening gunohsiz qamalganligim to'g'risida bergan guvohliklarning ta'sir kuchi bilan u yerdan hayot qutulib chiqardim. Grunnen til at jeg kom ut i livet, det var jo det at min kone befant seg i Kazakhstan. Hun kontaktet Kazakhstansk utenriksdepartement, de kontaktet media internasjonalt, og klarte til slutt å få meg ut, og det var bevis for at jeg var en helt uskyldig person. Mening dadam pensiyaga chiqqan bir inson shu lagerdagi masalalarni, o'lim kampusini masalalarini men dunyoga yayganligim uchun 2018 yil 9 oyning 16 kuni shu o'lim kampusida shehid qilindi, o'ldirib tashlandi. Min far, på grunn av at jeg gikk ut åpent og fortalte om det jeg hadde opplevd, så ble min far da, som altså var i Kina, satt i leir i september 2018 og døde der. Mening ümidim Norvegiya hukumatining Xitoyga bo'lgan har qanday bir iqtisodiy munosabatlarda nihoyatda diqqat qilishini, ularniki aldamchilik siyosatlarga olinib ketmasligini umid qilaman. Bundan keyingi Yevropa parlamentlarida adolat uchun Sharqistondagi bir Uyg'ur xalqining bir normal odamdek yashashi uchun haq maydonda turib berishini chin dilimda umid qilaman. Så jeg håper virkelig at norske myndigheter vil være veldig observant fremover når det gjelder sin økonomiske politikk overfor Kina, økonomiske forbindelser med Kina, ikke lar seg lure av det falskneriet som skjer fra Kinas side. Håper også at EU-parlamentet vil jobbe for at vi får leve som vanlige mennesker og oppleve rettferdighet. Thank you so much.